Det går ikke an å tegne med blyant på hånd, vet du. Vær så god. Vær så god. Hvilken klasse går dere i? Andre. Jeg går i tredje. Vær så god. Hva er den? Ha den med deg. Vær så god. Kan jeg få autograf? Det går ikke an å tegne med håndtrykk. Kan vi få? Halla. Jeg har ikke det. Jeg har bare blyant. Nei, det er mitt.